Hva det for noe, Erik? Følg meg som en festbrems, for det var moro, men det selvfølgelig Petter Northug. Ja, det helt riktig. Bra. Dette handlet selvfølgelig om Northug-saken. For tidlig om morgenen 4. mai kolliderte Petter Northug i en rundkjøring i nærheten av sitt hjem på Byåsen i Trondheim, mens han var påvirket av alkohol. Northug forlot ulykkesstedet, men ble senere da funnet av politiet. Northug var ikke alene i bilen, sammen med han satt en 23 år gammel kamerat, og etter krasjet så spurte Northug og kompisen hverandre om det gikk bra, og så sa kompisen noe til Petter Northug. Hva sa han? Dette ikke bare lekkert, nei. Ikke bare. Bob, kanskje jeg slang på det. Jeg vet ikke. Ja. Nå sier jeg at, ok, dette løser vi. Petter? Petter, kan du ta og skru av setevarmeren? Jeg blir så klam på bajene. Det kan jo være, altså det jo vanskelig for oss å vite, men det jo en mulighet. Ja. Kanskje de var midt inne i en sånn superintelligent diskusjon før krasj. Altså. Derfor mener jeg at Higgs boson ikke kan derfor ikke slipp den helt. Og så, au! Ja. Jeg sa rundkjøring og ikke omkjøring. For han var en slags sånn der som sitter ved siden av en rallyløp og sitter og orienterer. Nå det omkjøring. Jeg sa ikke omkjøring, jeg sa rundkjøring. Har du Satt faren hans var hele teamet med i bilen, eller var det bare de to? Det bare når det går bra du ser faren. Så han var sikkert sånn som hoppet rett før rundkjøring her. Der slapp jeg den krasjen. Du har aldri sett faren til Northug når det går dårlig. Tenk på det. Da forsvinner han. Det sånn, jeg må få på tissen. På 15. plass, da går jeg ikke her. Altså, kompisen sa det følgende til Northug. Løp, Petter! Eller sa han faktisk Løp etter. at han sa Jeg springer først, og så løper du etter, hvis du skjønner. Løp etter. Jeg skal springe først. Jeg trenger 10 sekunder. Og hvor skulle han springe ned til politistasjonen og melde deg? Det det? Ja. Kan han det? Ja, bra forslag. Jeg tenker at Petter jo konkurransemenneske, så han har jo blitt trigget i det du sier løp etter. Så det jo sikkert en lang setning som egentlig var løp Petter og hent hjelp, for jeg sitter fastklemt. Au! Men han løp allerede på løp, så han fikk bare høre løp Petter, så var han vekke. Allerede. Det litt rart at en fyr på 28 har en venn på 23? Nå du ute i farlig farvann. Tror du det? Sånn et privat. Jo, men Jeg synes jo det flaut å være på lag med han. Han jo 6 år yngre enn meg. Det sånn, ok, men jeg skal være sammen med en barn. Det jeg som synes det er flaut. Det blir sånn, herregud, det Steiner. Herregud. Når du begynner å snakke om Google og sånt. Men denne ja, ikke snakk om Google, snakk om Yahoo. Ja. Alle Petter Northugs sponsorer valgte å fortsette samarbeidet, bortsett fra én, Audi. Hvilken begrunnelse hadde Audi for å kutte samarbeidet? Det kan jo hende at de for første gang skjønte at han var sponset av Coop. Bare, hæ, han sponset av Coop? At det var derfor at de oppdaget at det var flere andre som sponset han da? Ja, altså Audi på en måte en litt sånn kulere brand enn Coop. Altså no offense til dere som jobber i Coop-konsernet, men Audi litt råere liksom. Ja. Så jeg vet ikke om de vil identifisere seg med de. Jeg tror Audi mener jo at Audi lager jo biler som skal kunne kjøres av alle, til og med de med 2 promille, så dette var jo dårlig reklame. Det kan hende at Audi også vil være med å sponse altså fyllekjørere som litt mer sympatiske, da. Sånne koselige fyllekjørere som kanskje ikke drikker så mye og kanskje ikke har så mye promille. Kanskje det Eller noe enda råere. Attraktivt for et bilmerke. Gutta som ordentlig fyllekjørere. De for det første så løper ikke hjem og tar på seg pushen og håper at ingen skal ringe på. Og for det andre så det så fyllekjører ordentlig. De står ved det, går frem. Ja, det var liksom 2 promille. Jeg har selv allerede tatt testen, går inn. Har julebord med de andre fyllekjørerne. Hvem skal kjøre? Jeg vil kjøre! Jeg kjører! Jeg kjører! Det ikke noe sånn. Det ikke noe på søndag sånn der, jeg kan ikke kjøre. Alle der, alle sitter. Ja. Står opp tidlig for å kjøre etter det skikkelig drita. Det mest. Faen, skal opp 7, altså. Informasjonssjefen i Audi sa at de valgte å trekke seg fra samarbeidet med Northug fordi vi har hele tiden vært klare på at bil og alkohol ikke kan kombineres. Det viste jo Petter at det går jo fint. Ja. Det ikke så lurt, men det fullt gjennomførbart. Jeg litt enig. Ja, det fint ennå. Det vel autovernet som den største taperen. Ja. Egentlig.
9. oktober så ble Northug dømt til 50 dagers ubetinget fengsel og fikk 150 000 kroner i bot. I tillegg mistet han på livstid. Hva da? Er det fristende å svare sertifikater? Det er riktig, Bård. Han mistet retten til å ha førerkort på livstid. Og livstid betyr ifølge eksperter på norsk trafikkrett følgende: etter 5 år kan han søke om å få førerkortet tilbake. I og med at dette er første gang, vil han nok få det. Norge! Ja, det er Norge! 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 Men det er jo ikke det bare at det må jo ha vært et utkast som Tor Bjørne Egner skrev, og så skulle det på en måte bearbeides litt før det ble en lov, men så fuck it, vi tar Egner. Er det for snilt? Er det norske rettssystemet for mykt og forsiktig? Altså, ingen av dere kommer fra Trøndelag. Å leve er å ha lappen. Du mener at 5 år i Trøndelag er en livstidsdom? I resten av landet. Uavhengig av å ha kjørekort. Jeg tenker at de har et backup-system der oppe. Det er jo så mange som kjører i fylla. Så det de kaller er liksom Å, du har mistet lappen, originallappen. Men vi har jo lokallappen, som gjelder i Trøndelagsfylkene. Ikke bry deg om fartsskilta, Oslo-skilta som vi kaller det. Du skal alltid legge på 40% på det der. Jeg synes dere husker så mye fra 2014. Jeg er veldig imponert. Vi skal videre til mer 2014-stoff.